heter da Christian, går i 3ST. Da skal jeg fortelle en kort historie om hva som skjedde med meg i sommer. Eller en åpenbaring jeg fikk i sommer. Vi var en guttegjeng som hang ganske mye sammen i sommer. Og da har vi, altså gutter har en tendens til å banne mye, eller bruke skjellsord ganske mye. Så da var det, ja, jævla homse, faggot og sånne ting, sant? Og så viser det seg at en av de gutta i gjengen var homofil. Og når han kom ut av skapet og fortalte det til oss, så fikk vi en ganske råtten følelse. Fordi, ikke bare det at vi hadde ganske mye fordommer mot homofile, altså når jeg tenker homofil, så er det, ja, ganske feministiske menn og så videre. Men han var, i våre øyne, så var han helt normal. I tillegg så tenker vi på hvor mye mot han må ha hatt for at han konfronterte oss med det. Og sa det at, dette liker jeg ikke, jeg liker ikke at dere bruker homser som skjellsord. Og senere så ble det ganske godt forhold mellom oss da. Så til alle homofile, jeg sa, jeg beklager. Ja, det var forholdet med dere.